I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from. Det er rart å være her. Det er litt sånn nostalgisk. Det var jo der vi satt for bare noen måneder siden. Og nå har vi produsert innhold hver eneste uke. Jeg tror vi bruker nesten 100 timer i uka på å produsere alt det vi gjør. Og det er først nå det begynner å komme inn. Ukentlige henvendelser, nye kunder, ting går litt lettere for oss. Men samtidig, det har vært et halvt år hvor jeg ikke har sovet godt i det hele tatt. Så det har vært fortsatt usikkert. Det tar tid. Nå har jeg pratet med et par nye, spennende, potensielle kunder. Og det er en gjengang at folk er litt for utålmodige. Så de ønsker å se resultater nå. Men hvis du har litt is i magen, og tror på å gjøre de riktige tingene riktig, så kommer det til å komme resultater, og da funker inbound marketing. Nå driver vi leter etter nye spennende podcast-gjester. Vi har jo troa på podcast-serien vår, så nå trenger vi å finne noen som har noen høyaktuelle temaer som kan komme lytterne våre til gode. Eller hørerne da, som Jonas sier. For det er andre podcaster som tar for seg de store, store temaene som ikke gir deg noe. Det er bare stor snakk. Skramlinger. Ja, på et veldig, veldig fluffy nivå, og det synes jeg ikke passer oss. Jeg synes det passer oss å være veldig konkrete. Helt enig. Det er bare det som holder hele her, eller? Ja. Hei, Thomas. Hyggelig, det er André. Hyggelig. Så flink du var på etter. Hvordan? Ja, hyggelig, ja. Sånn tenker vi innhold, at målet er ikke å selge nå, men målet er å bli husket. Mm. Så når noen har lyst til å kjøpe det du kan selge, så husker de deg. Ja, det er veldig godt poeng, for vi også, hvis vi bare skal skryte og sende vindmølleparket pressemelding og skrive, ikke sant? Mm. Og sitte og skryte, vi er flinke med grønt, og vi er flinke med bærekraft og sånt, og folk kjeder seg her, og det skaper, jeg tenker, hvis vi forteller de gode historiene med ekte mennesker og sånne ting, og som ikke pusher produkter helt tatt, noen ganger forteller vi bare en egen ansatte som er flinke til å spare, et lang historie, som er god historiefortelling, så vi vil ikke noe annet at dette er våre egne ansatte, de er flinke til å spare, helt vanlige mennesker, bor på Vålerenga. På tid, hvis du klarer å finne disse gode historiene sånn, og få folk til å lese dem, så skaper det gode, varme tanker og følelser. Yes. Veldig hyggelig, Rita. Veldig hyggelig. Takk for meg. Yes. Ha det bra. Ha det. Yes. God helg. Ha det, ha det. Rå tip, ass. Rå tip. Det er kun et par ganger hvor jeg synes det er gøy å plukke opp telefonen. Det er når vi får inn kundeinnvendelser, og når vi skal følge opp våre egne salgsprosesser. Og med denne casen her så har vi gjort alt riktig. Vi har skjønt kundens pain, vi har presentert en løsning med avtalevideo som ga masse energi, og nå skal vi finne ut av om vi kan få lov til å samarbeide, for han har bedt meg om å ringe nå. Hei Terje, det er Adrian i Compage. Ja, gjør det. Den jævla build-upen da, for at han ikke hadde tid nå. Ja, men da ringer vi etterpå igjen. Det var jo ikke så ille da. Men det her er en sånn typisk solution selling utfordring. Det er at han som er pådriver, daglig leder, han er supergira, han synes det er kjempemoro og har lyst til å få det i gang. Og så er det andre beslutningstagere som ikke vi har vært i kontakt med. Så det er positivt, men jeg tror det er litt i limbo, og så er det litt annen type. Han vi prater med her, han er jo blåruss, så han er gira. Lederrollen er i stadig utvikling, og nå måtte vi kjøpe nye kopper. Fordi vi hadde jo et fantastisk arrangement, åpen dag hos Compage, så var det første vi gjorde det. Mye helg da. Ja. Søndagskvelder og... Ikke så høyt. Og vi gjorde to feil. Det var at vi hadde alt for lite kaffe, og så hadde vi ikke nok kaffekopper. Så må vi kjøpe det, for vi skal ha et nytt et 4. juni. Så
Hvis du har lyst til å bli med og lære mer om inbound marketing og videoproduksjoner og masse annet sprøtt, så bli med og si fra. Send meg en melding, så skal du få en invite. Jeg kan ikke huske en eneste søndag hvor vi ikke har vært på kontoret. Så har vi en liten sånn greie som vi kaller for edge thinking. Så da rigger vi oss opp i studio på kontoret, og så spiller vi inn litt faglig innhold. Lars, som står bak kamera, vår første ansatt, og som har vært med fra hele reisen. Her nå printer jeg ut aksjonæravtalet. Det er på sin plass at Lars skal få lov til å bli en juridisk del av selskapet og få navnet sitt på skjøtene også. Her er det så utrolig hyggelig at jeg kunne få lov til å gi Lars muligheten til å få navnet sitt på skjøtet, som har vært med helt fra starten av. Da jeg la ut en stillingsannonse som jeg kalte for Ninja Marketeer. Så det her er Norges råd som er veldig bra. Det er veldig gøy.